Toppstøtet har startet. Klokken er 6-7 over 9. 7 over 9 kanskje. Til Leik kommer Halvor, Åsmund, teltplassen vår. Bionass i ryggen. Opp til den sølvperlen oppi der skal vi. Med litt sånn klyving på stein. Før det skal vi krysse Grand Collier, som er litt kjent for stein og sånn. Så vi må være forsiktige. Men fy søren, jeg gleder meg nå. Det er helt fantastisk her oppe. Fytti katt.